Sådan har det. Nej. Det er dumt med. Ja, nu har vi snart fået tænket det første. Og så er det jo sådan, at moringer bliver så. Sikkert så på platt, så bare spiller. Der var for sig sikkert på den linje, man. Go!
Tror du det er like greit å stå der da? Nei, vet ikke, eller ha den på andre siden. Vi kan jo bruke zoome. Typisk at det er finere enn høyere pedalene på mark. Yeah!
Mm-hmm.